Dindre. Han skal vise oss omkring på sitt barndoms mest oppsøkte sted, nemlig Bergmuseum. Han går da ut av bilen, han har på seg diskret rosa, og viser på kartet hvor han bestemmer bodde. Hvor bodde han egentlig? Ja, nei, altså, jeg tok jo også gikk der, for at han visste, for han bodde jo akkurat der, ikke sant? Så da var jo sånn vei som måtte gå, altså gå oppover og oppover og oppover. Men, første gang du var, gikk det jo feil, du skulle ut på toaletten. Ja, jeg gjorde det, og da var det vanskelig for meg å slutte opp hva jeg gjorde. Ja, men akkurat, altså... Fikk du gjort det du skulle? Nei, jeg fikk jo ikke det, ja. Da går vi en tur inn og ser på museet, hvor det er som å være hjemme for deg. Det er jo det da, så jeg mener, her er jo barndommen fra toppen, jo, ikke? Altså, det er jo mamma, og så er det pappa, og så er det onkel og bestefar, og så bor der. Hva er det jenta med? Det er søstra mi, hun bor der, og så Anette. Anette, hun bor jo der da, vet du. Kan du si noen ting med... Ja, akkurat jeg satt mamma, men det gikk ikke så bra. Det gjør ikke det? Ja, nei. Hoda. Hva er det du ser på her? Her er det onkel, tror jeg. Nei, er det onkel? Er det onkel? Fortell om Bjarte Flem. Ja, nej alltså som du ser här så skårt han ju bra, men det var ju sitt eget mål. Ja, nej alltså han jobbar ju med sille i sille i Ukraina. Han säljer. Ja, han säljer. Är det där onkel? Hur gammal vill du med onkel? Nej, gud i det gamla, det är onkel vet du. Vad säger du nu? Ja, alltså, det är vasken. Ja, ja. Ja, men jeg, alle sammen må ta, så ta korona, nå kan jeg si noe. Du tar i ansiktet også? Ja, så jeg må litt ta i håret og sånt, vet du, så det er jo bra det. Ja. Så nå du ferdig? Ja. Bjarte Flem vokste opp uten kontakt med sin onkel, og tenker ofte i tunge stunder på hvordan livet kunne vært hvis han hadde vokst opp og visst hvem Bjarte Flem virkelig var. Da går han ute på, her på Snipetangen og tenker... Jeg må jo til Flemsøya, og ta kontakt med ham. Jo, til Flem, han er unge min. Oi, har jeg full tank? Oi, jeg har full tank, og da er det lukket jeg har. Åh, det er jo. Så lukker du, ja, sånn. Herregud. Han kjører den der, så sier du bare, opp på fingrene, så trykker jeg. Ja, trykk. Altså, Bjarte Flem. Hva var egentlig dette klippet om? Ja, så din klipp der, jeg har vist både i Japan og i Brasil, og jeg har snakket med folk som har sett det i Brasil. Og det er jo en sak som jeg faktisk husker like godt i dag som for nesten 30 år siden. Og nå til tippekupongen. Resultatet av den første kampen ble uavgjort 1-1 mellom. Ja, men du skårte jo ditt egen mål. Øyeblikket her, det husker jeg forferdelig godt, og her skal jeg da kaste balen ut til en medspiller, og ser at han er markert, og dessverre da så hiver balen rett i eget mål. Men jeg er jo glad i det da, Bjarte. Men onkel, hva egentlig gikk gjennom hodet ditt? Nei, altså, først jeg tenkte på var vel kanskje om ja. Har dommeren sett det. Jeg har sett en som forsøkte å ta ball ut igjen etter hva skjedde, men... Ja, jeg vet jo at Tante Flem var jo treneren i dette. Hva sa hun egentlig? Nei, bare positive tilbakemeldinger og ingen som kom med noen anklager. Ja, men du snakkes med noen gang, onkel. Har du lyst til å komme til Kragerø en gang? Nei, egentlig ikke.